Ja, og det har jeg onker ting av hjärsta. For det første bia. Gå i Herre Jesu bia det fyrt høyme som høyre til, som jeg får si det som jeg har å si, og at det må være tøym til oppbyggingar og ugganar, og til lærdomsherre, og til at det må suttja den verulige sannløygan om disse ting, for jeg tås at det ikke færa for lengt til vinstru eller for lengt til høyre, men suttja hva et år sier og i verløygan, og ikke være radd av eller vittløyd av fastlæreren, og heldur av tøymon som sier til at alt at her er falskt, du kan blekka det alt vekk, og så missa det sannløygan bort om disse tingene, samme vi tog. Jeg ber Herre at begge pinsar og baptistar og alt som lurt etter meg, heimamisjonsfolk må suttja sannløygan fra tøynun munne, og sannløygan og tøynun åre, og enkra seg her, og leta vindanar og røddenar og alt blasa som ta vil, og bare standa av tøynun åre. Amen. Hygg. Ta jeg var yngre, middelen 93 og 96. Ta var jeg og sindur løyter, eller vittløyter ut og et her òsne vi prosperity. Jeg tror omgående tog, jeg praktiserer omgående til, men jeg lurer etter mannen som lærer til. Ikke bæra, men det var en pastor av det. Jeg var omgående bøgnløs ut i nekkar pinsamøyn, så ikke planta av her, jeg var møyra i karismatisk sirklun. Men egentlig, jeg var så ugen i alt til karismatiska, og det var for lengt, og jeg til lukka som, ja, det var en ballon som brast kja mer. Eller kanskje man si at det var en flikkvar som miste fløy, altså jeg miste fløy og skrambla i nyer. Og det var en av grunnen til at jeg fatt fra. Og ble så endernudjaver i 2003, 6 år søytene, som ofte har fortalt før. Men så det her at jeg vet at disse tingene, det var kjølt det kan fære av kaos, så en sannløyge ui, og til sannløyge Guds års, sannløygen fra Jesu egna munne. Og så at jeg sette meg ta fyrir her i 2003, da jeg var endernudjaver, jeg kjente ikke Guds kraft ui mer. Jeg får søke Herren og sier vi Herren, Herre, jeg vil bare heva det bønn fra til her. Så kan ungen, du at egentlig hei anker tåsa med fra til òsne. Jeg var ferdig ivast ut, og så kom hål av mitt hjärsta, kan man sige. Òsne vi var ikke daupen, det var ganske særlig til. Og så miste jeg fløy andalige, og bare skrambla jeg fullstendig nyer. Men så søkte jeg Herren, fra mai måned til august, trudja måneder, kvann det og ofte høylar det her, søkte Herren, om at være filter av nødjon, vi hans kraft. Ikke til at ikke hei høylig andan, men vi kraftene. Ja. Jeg trykker tog at det jo tvei nivå, ikke til at man bedre kristen, for tog man åndsdøtter. Det ikke mer kristen, men her noe mer. Til måneden mellom Johannes 14 og Johannes 6. Johannes 14, Johannes 4, 14. Det en kjelda ut her som vetter opp til levet liv. Til holde anden til byggvud der til dette her, til levet liv, til frelsan. Men så i Johannes 6, så sier han, hvert han som tister kom til munne dretje. Og så sier han, at ur bøtje tørra skulle renna eier av livande vattnet. Eier, ikke en kjelda. En kjelda her som vatten vetter opp, du sagt her en kjelda.
Og derfor renner det sted typisk i øynene ja. Men det her som byrjar, det kan bliva til mer, så det ikke bare er øyn kjelda, men eier som renner ut ur her. Til mer at du sama. Og det veit jeg er til, og det visste jeg er til, og jeg vil de heva til atter. Og folk hadde sagt ved meg, eller ankra rødre hadde sagt, ja, men det er så nekve streim, at det er alt mulig hatt og hatt og hatt, og du kan ikke lytte av at det er heilig anden, det kan være en falskur anden, det er Jesus og gledebådskap og alt det her. Og det er fullt klare river, gledebådskaper, det er en annan Jesus og en annan ande. Men jeg vet at jeg har Jesus, og tog vet jeg at jeg har heilig anden, og nå får jeg be til hans herre mer fra honom. Og det kom 24. august 2003, og det for Suragerbrunnen Rydvik. Nere ur himmelen, og en eldkula lente på en av høttenen, og kom inn, og tog bygg i bøtjen, og brente her, og hendene brente. Ja. Og det fikk jeg fra Jesus selv. Jeg bid til hans herre. Bare han som alle sammen i hånden, utrykja manar. Halleluja. Når jeg suttje imest og høyre imest, jeg fyllt ikke vi ut av netten, jeg høyre til at nå Benny Hinn hever fratsagt seg til Prosperity Gospel. Takk og lov for det. Og om han mener til, om det kommer halda, det kommer vi til suttje. Og så suttje jeg til at en av hans brauersånen som heter Kosti Hinn, han er ferdig ut, og han blir en baptistapastorer, og han avdukar grellhøytnar tja pappabadjasønnen, og innenfor Prosperity Gospel kostar liva. Han er vaksen opp i her, og han er tant Benny Hinn i 2-3 år, og han kan avduka akkurat kostar liva atanfor kulissenar. Hvordan der flotta seg. Hvordan der eta font og byggva og flottast hotellun, flottast svitun og flottast hotellun fyrir 20.000 kroner om natten og sånn akka. Pura garvilt og ta lujist pura ongun. Og det er i øynir i tøy som der sier, Øysten her er en som heter Justin Peters, som avdukar og tåsar totalt imot den karismatiska pinsa-fløyen, det som er kallet name it and claim it, og alt det her, prosperity gospel. Jeg har ångande tannbitan. Det som jeg var interessert av i, og interessert av i, det gledebådskapen og Guds kraft, vi tenker noen fylgjande. Men gledebådskapen først, men grøyngar og under fylgjande. Lykka som det stendur. Hese tekjen skulle fylgja tøymon som tryggva. Ja. Men det som man ser til at hese som er i møtes nere, tar typisk kalvinister og baptister, tar vel grunndeir og i frelsebådskapen, de finn såla av nøye øynans og vi trygg øynans og Kristus øynans og skriften øynans og til Guds ære øynans. Jeg halte det til hese film. Og så er det gjør en film ut som heter The American Gospel, Christ Alone. En gav filmer. Og det som du sier her om essensen og gledebådskapen og hvordan nekv av oss nere er ferdig fullstendig av kaos, er det øyne vitt. Men da jeg vil se alt det her, og jeg sitter jo i 2000 der og lurt etter ødelen som kost i henne vi lagt ut, alle samrøver vi han har en annan tøyma træt, og ditten og datten. Jeg høyre, og jeg veit, og jeg øttest, og jeg vil rett og nekvån. Men ta jeg så har vi lurt etter ødelen. Og sitter vi i min bøybel,
så han ikke ferdig allikevel. Av tog som jeg øye. Jeg øye alt enn. Og det som jeg sutt og jeg som baptisten, Kosti Hinn og Justin Peters, det er til at tøyr, jeg vet ikke hva det er sensationalism, det er nekka som tar sier til at det er ivsteg, tar avnakt det fullstendig annet, og hender nekka ivnaturligt så er det, så kan det ikke være god til at det stegger i ta, og nu er det bare frelsen og nøyen og evangeliet og ikke annet. Det er jeg ikke øyner vi. Så jeg har sagt at i herrens år er det hverste baptist, er det øyhelder pinse. Jeg vil heller ikke bare flytte meg inn til kjelten og være bare karismatikere. Og jeg vil heller ikke sette meg om misjonshuset. Nei. Jeg vil teka det beste ur ødlun, essensen ur ødlun. Essensen ur lutherske kyrkjen er av nøye vi trygg. Essensen i heimamisjonen er gledebåskaperen. Han skal ljøa rundt og klart til frelso. Essensen av baptisten er ta det frelstus og ta døybade. Det har vi også tidlig vi, og det har vi gjørst. Essensen av pinsunen er høyla løgje og andans døpur. Det har vi også tidlig vi og finnje fra Jesusen. Essensen av karismatikeren er at jeg trykker på nøygavner. Det gjør jeg, og det kjenner jeg, og det øyer jeg. Jeg øyde ikke i meg selv, sånn at jeg kan styre det selv. Det er øyde som er baptistene pura misforstanda. Det er halda til at vi som er åndsdøpt og trykker på nøygavner, jeg kan fære det bare så ikke bare inn i sjukhus og grå alt skal det ønt. Det er fullstendig bort vi. Det kunne vi ikke. De halde at vi heva det økken sjálvun og kunne gjøre vi det som vi vilja. Det kunne vi ikke. Det er så som hele anden vil, og så som han virkar, ta i det henter. Og nøygavan, eller gavan er til at livet hele andan og nær og være i en partnerskap sånn at han brukar til. Og som regel er det så, egentlig, at han kunne hoksa seg brukt til mer, men han fer ikke. Det er ikke noe godt anpå. Du er ikke staddur her som du øyra vera. Trygg vi er. Ja. Så er det til man høyrer seg her baptistene, Justin Peters og Kosti Hinn og ærer, her negver, som køyrer atlan pinsafløyen og karismatiska fløyen bare i øyna pulje og setter alt falskt, og så rekar det atter til en annan Quimby og en annan Kenyon og en annan forskjellige sånne falsklærere som har vært Hagen. Og da sier jeg til at jeg kanskje tanken begynner jo altså andre fjørten ved Quimby, og så var det Kenyon, og da kallet det Christian Science. Og så sier jeg, her er nekk forskjellig og i New Age som lykkes til visualisere og til meditere og alt det her. Og så sier jeg da, her er akkurat bådskaperen til Joel Osteen, og det er det kanskje. Det er det kanskje. Og kanskje er det Kenneth Copeland og Gloria Copeland og andre som tås om at visualisere og sånt, og så er det så lyst akkurat. Sannløsjen er han at Jesus lærte sine læresvønner noen ting som stand i Bibelen og som er sånn. Og jeg får lese til her der, og så får jeg utlegge til her der. Så du djevelen røyner alltid at etterlukne og legger seg opp her til sanna. Og det som han
det som man gärna vill gjøre, det at få öll det kristne at halde hikk hatt det falskt, og så fettler det alt nyer. Og som det sanna. Her det nokte. Ingen stjelet herfra mer som jeg finner fra Jesus. Og som er sutt jo i hans året. Og i Matteus 21 kjenner vi denne søv hikk fra Seijan. Matteus 21, Seijan. Og jeg leser Matteus 21, Seijan. Og han får fra Tøymon og fører ut ur stegen inn i Betanio, og han helt til her. Nå om morgenen som han kom atter inn i stegen, hungrei han, og da han så et fikotre av veien, kom han til og fann ikke her men blø øynans, og sier vi til, lat angan avvøkst vekse at her, hian fram etter æver, og i stundene følna i fikotre i bostur. Og ta i lærersvannene sau til, undravs tøyr, sier han det, hvor kjøtt fikotre i følna bostur. Og Jesus sverar og sier vi tøyr, sannelig sier tikkun, tid heve trygv, og ivist øy, skulle tid ikke øynans gjøre hetta som gjørst vi fikutreie, men øysni tid skulle se vi hetta fjallet, være du bortflott, og være du kasta inn i havet, det skal være gjørst. Og allting, hverje som helst, og tid skulle ombya og i bøn, tryggvande, tid skulle få teg. Halleluja. Her lærer Jesus søgnar lærersvøgnar, sannlagan om at her. Og til ikke at visualisere noe som helst, men til hvis du har trygg. Og her det til, at det særlig slag av trygg, undergerande trygg, til nøygava. Og det således vi nøygaven at du ikke herre i vidøymen, at bare bruka det akkurat som du vil. Du hever til nøyina fra gode, god bruka til, ta han bruka det, så opplevde han bruka det i særlig om tingene. Og så det til at du blir god og løyter, herre, nekka som du ikke er gjerra, hele ande, nekka du ikke er grå, nekka, og du byr, og så knappelig han kvikkar han til, han gjever der trygg for hjärsta, og du sarst akkurst, og du eld ut der. Det så snart. Og så først du til situasjonene, og du varst, du måst bya fyrir ned, eller gjøre det her, god vil til. Du føler, akkurat som du kallar til å vittna. Du knapt en kraft og i det som drøver det til det, og du kan ikke lette være. Du kanst, men så det avløyen. Du varst at du øyre gjør det her. Og så, det bryr seg til at det skal hende bøyna ved, men det kan være god kallar det til at fasta og trutja det så for å vidja hese følelsen her, og spyrje om du kan slippe bia for vi kommande. Det kan også være så. Men at du føler at det er god som vil det her, og han vil bruka det til det. Så er du, ta ikke av det her, og du finner ikke trunna fra gode. Og du tar gjersta, så sier han hva du skal sia, og så hender det. Og det bare til at du kommanderer. Ta ber du ikke god gjøre det, har han sagt det vitt, jeg vil gjøre det her, og jeg vil bruke det til det. Og han gjør det trunna, han gjør det alt. Og sendte det, og du stender her, hva gjør du så? Gå god gjøre det her, om det er til vilje, humbug og piss. Nei, ta sier du. Vi fruskur. Satan, hvor fra oss ned, fer ut hos mannen. Du kommanderer. Du sier at det skal være så. Og han sier til at vi sånne læresvåner. Det vil si at således virker i Jesus. Og således sier han, om tid har vært her, om tid har vært trygg, og ikke i vast, vita. Så du, det trunnet kan du bare få fra gode. Det en av nøygavene som øyde trygg, og 4:12.
Det ikke bare, det får bo i frelsande trygg, det et annet slag av trygg, men det trygg. Det trygg og fullvis om til at god atler det her. Du varst det, han og vurst det. Det akkurat som Johannes 11 tar Jesus vakti opp Lazarus. Så ber han her, Arnan bjauar Lazarus, sier at Lazarus skal komme ut, så sier han, «Fægir er tasta fyrir til hørst med». Men vegna mannfjöldna sier det. Vegna torra sier han det som han sier. Men han er langt avtala til vi feiren. Det var langt avtala hva skulle henta. Og så sier Jesus da. Sagt du? Ja. Og i Markus 11, for å døsne å lese. Markus 11, 16 til 24. Markus 11, 20 til 24. Og morgenen er det samme søvann fra søgnen. Og om morgenen som tar fjord fram vi, så tar et fikutre totten opp fra rautunnen. Og Petur kommande til i hoa, sier vi han, mostare, så i fikutre som du bannaerst følgna borster. Og sværande sier Jesus vidt høyr, heve trygv av god. Det er ikke frelsande trygv, men her heve trygg av god, av Guds hånd, av Guds finger, av Guds mått. At han kan, og at han vil. Det er sannelig å si i etikken, at hver som helst, vi skal si at vi heter fjallet, være til bortflott, og være til kasta inn i skjegven, og skal ikke ivast og i sunnen hjärsta, men skal tryggva at de tingene som han sier skulle bære av, han skal heva hvert som helst og han sier. Tu sier tikkum, hverje ting som helst og i tid tråa ta i ditt bia, trygg vi at tid mottaka deg, og de skulle heva deg. Vi skulle tryggva at vi få det som vi bia om. Men her vil jeg si at Jakobs brev lærer oss til at hvis vi bia og ikke få, så er det tog jeg vi bia euratt. Og det euratta som Jakobs brev sier til at vi tar bau om det for å kunne øye det oppa seg selv og oppa sine gyndir. Ta bier man euratt. Men til alt bøn alt tog så, og det har vi langt sagt, at det en partnerskap vi til og god. Du hever ikke sanna trygg utan du farstana fra gode. Men det er noe som du bestemmer det til. Og det er noe som Jesus ber dere heva. Men det som jeg vil oppleve, og det som jeg vet til at det er at heva trygg til å be for sjukon og kommandere ting og sånt. Ta fast du i andanon, du farsta fra andanon. Du framløyde ikke sjálfur, du kanst ikke framløyde sjálfur. Og ta i det nekka sort henter, så det høyle anden vidt her og gjøkken til. Det er ikke to. Du kjøtt kan han ikke såret. Men det som to å gjøre til at heva trygg var god, Jesus sier det. Det er sannelig å si til at hver som helst, til hver som helst av tøymon, og til hver som helst i det. Og vi skal si at vi heter fjallet, være til bortflott, og skal ikke ivast, og være til kasta inn i skjegven, og skal ikke ivast i sin hjärsta, men skal tryggva at de tingene som han sier skulle bære av, han skal heva hvert som helst, og han sier, ikke byr om, men sier. Men det tog at han vet hva Guds vilje Men her som det ferdig av kaos,
Choice prosperity pinsa klotton. Det är att har vill öja då på sina gender. Kanske då börjar i rätt ankra av dem, jag vet inte. Jag vill inte fokusera på att höra. Jag vill fokusera på Guds ord. Jag visar där att detta ständer i Guds ord. Det är inte visualisering. Det är inte att sätta sig ner och meditera något som helst. Det är att ha trygg. Och vita. Du kan vita vad Gud vill. Hvis du lever under nær og så beande människa og kanskje ber konstant, gå Gud, gå Jesus, jeg vil ha noen spesielle gjerninger å gjøre for det. Hvis du ber å bli brukter til at be for sjukken til grøying og at de må bli grødd, hvis det ligger virkelig at hun i hjertet og du ber Jesus om det, så kommer en dæver her som han knapt kan si vitte. Du kjenner det i andan. Herre, vil du færre be for Jesus? Og ta for det bergast ut her, og ta for tog naturliga mennesker vil renna vekk til du reist, men anden ut der, og høyle anden, han fører det til det. Og ta det som ta du sitter under møte, vil du fære fram og vittne. Ta bergast ut der, anden vil, men kjøttet vil ikke. Så for anden, jeg vet til at det er sjuka mennesker, eller hva det er, og byr, legger hender av det. Og ta det være grøtt, så er det god som er gjørst det. Og han får alle æro. Halleluja. Hikk. Vi kjenner missionsbøyene i Matteus 28. I Matteus 28, her er det bare ferdig ut og prætika og gjøre folk til lærersvunner og døypa deg. Men Markus 16, det kjenner dit. At her kommer nekka møyr fram, som Jesus har sagt. Vi tar her, vi leser Markus 16, fra 14. Så han byrstes han tar med 11, som tar søvd til mætar, og avtala i tar for tar av antrykk, og herløg av hjärsta. Jeg tog at tro ikke tar med som måtte se han, etter at han var opprisen. Og han sier vi tar færre tidninga inn i atlan heimen og præter ikke gledebåskapen for hver skapning. Han og tror og være døptur skal være frelstur, men han og tror ikke skal være heldømtur. Og hese tekjen skulle fylgja taimon som tryggva, ikke tikkun apostlun, eller fyrsta kyrkjelinjen, fyrsta øld, eller kanskje fram til 3 øld, og så stegga det. Nei, taimon som tryggva. Hese tekjen skulle fylgja taimon som tryggva. Tryggve. Jesus sier, heve tryggv av god, og ta skal I heva, ta heve, ta bestemmer meg til å heva, og blå vi heva. Og hese tekjen skulle fylgja, så fylgja taimon som tryggva, tryggve. Så fylgja det mer. Og I navnet munnen skulle de kaste ut djevlar. Og I navnet munnen. Det I myndløygan I hans navne. Vi hans navne. Og Jesu navne fer ut. De skulle tala ved nudjon tungotalo. Her truslo av tungotalo. Det truslo av tungotalo. Det personliga bønarløyve. Ein tunga og I kyrkjelinnon, som tal jag herrare och klarare och ska tøyast så hon gagnar kyrkjelinnon. Och det tredje och en kändare tungo för folket som höjde till tåsa av torrare male. De skulle kasta ut djävlar till åt. De skulle tala om någon tungon. De skulle täcka upp höggarmar. Paulus gjorde det. Og om de drekker nekka deilig ting, skal de ikke sæka deg. Gjev du dem øytre drekka, så skal de ikke sæka deg. Og de skulle legge hender av de sjuko, og de skulle komme fyrir seg. Jesus gjev okkur 5 tekjen som skulle fylgja tøyme som tryggva. Det ikke så at disse tekjen her hender hver de øynast fyrir. Nå får vi da prøve til, sette ned her og drekka øyter. Vi får prøve til av. Det ikke så. Men disse tingene hender
Men til dømes til at vi har biten av en øydeslang og at han ikke dreper det, det er bare øyne for skriftene. Men det hendte. Og jeg vet fra kommunister-Russland at det er gau og omkring for folk øyder at ete, vi har kort øyder maten. Og de åtte av dødja, men de levde det av, og pura frusk, og kjente dem i røver. Det er god virkarsåret. Men at i Jesu navn kunne man kaste ut djevle, ja, det kunne vi. Og det skulle tale om noen tungen, ja, det gjør vi. Det gjør ikke vant det. Hygg. Hatta sier Jesus, og han fyrt himmels. Han sier ferdig ut og præt ikke, og så skulle de døypa, og hese testen skulle fylgja dem som tryggva. Fylgja. Det vil si at gledebåskapen for fyrst, men testen koma fylgjande. Det vil si at de er i ærerettjo, de er ikke i brotten hon. Hva er i brotten hon? Evangeliet. Krossar evangeliet ganger undan. Her er det øyner vi Kosti Hinn og Justin Peters og ætlen skramtlen hon. Ætlena som spottande, Guds kraft avnoktande pjatten hon her. For det var pura rattet hui. Og at det er nå i øynans åttan gjerningar at vi skulle fokusere på Kristus, pura rattet hui. Men tar avnokta Guds kraft, og det er ikke rattet hui. Og her er ikke øynevitt om noe. Men er øynevitt om noe som det sier om pinsanar, og etter prosperity, at det løyges svart ångon, pura øynevitt hui, at det løyges ångon. Det er som Jesus lærer sånne lærersvånar. Det er kommet i evangeliene, og det er kommet i Nya Testamentet, det er kommet i akkurat Bibel, vi leser det i det. Han sier vi tar, hvis det var trygg og ikke ivast, og sier vi her, kommandere så som skal det være, så skal det hente. Og hva som helst til be om tryggvande, det vil si vi trygg og i trygg. Trygg vi at vi får det, og du skulle få det. Simpelt nok. Og så sier man til at alt som løyges tøy er New Age. Ja, kanskje sunt av det som løyges tøy er New Age, jeg vet ikke. Men det som stender i Bibelen, stender enn i Bibelen, og Jesus har sagt det. Det er for omgang ved. Og jeg trykker for en åre som Jesus har sagt. Det er bare så eller nek som sier, ok, ja, fjallapratikerne, hekk, ja, beattityden her i Matteus 6, nå får jeg tale om det, og ferie var, og det som Jesus lærer dere her, og halte lenga doktoralige fragrøying om så djupt og vel, og det som det sier, finner seg slik. Men så leipa der at det er Guds kraft og bøn og kommandera og grøying, nei, det her, at det stekka i 300. Det er gav til at jeg er ikke. Og i Lukas 9:8 sender Jesus sånne 12 lærersvånar apostlar ut av prætika. Sånne 12 apostlar, eller lærersvånar stendte her. Lukas 9:8. Ta kalla i han sånne 12 lærersvånar saman og gav ta mått og myndeløyga iver allun djævelun og at letja sjukdomar. Og han sendte tar ut at prætika kongadømme Guds, og a grøa til sjuko. Prætika fyrst, og grøa. Her sender han tar 12, og hver er det tar, ja, til apostlan, ta vidt ut, sånn da vi kallar lærersvånar her. Og i neste kapittel, Lukas 28, her sender han 70. Det vil si, vi tar med 12, men ærer annor som fyllto til ærer, det var alle katsin. Kone var vi, men han sender ikke her ut. Lukas 20. Etter hese tingene utnevnte Herren æra skeiti i øysene, og sendte tøyr og tvær undan sunn anlid inn i kvønste av hvert plås, hver sjálfur han ville komme. Tessvegna sier han vittor, heste sannlig mykje, men arbeidsmenn fagir. Be til tessvegna herra hestsins, at han ville sendt fram arbeidsmenn inn i hestsutt. Så leser vi hoppa fram til vers 9 til sammanhengande. Og grøye teg sjuko som er her ui, og sier vi teg, kongadømme Guds
kommet nær at tikkun. Attur at det her, grøye og prætike og grøye. Teipa i tingene. Jesus sender først tar 12 ut, prætike og grøye. Så sender han 70 ut, prætike og grøye. Så han oppe i oljefjallen, og han skal fære til himmels, og han gjever missionsbøyene til alt de kristne, og i næste 2000 år eller mer til han kommer attor. Og han sier vidt deg, prætike, og hese testen skulle fylke ta imot som tryggva. Og så sier det, han hadde ikke til åkken i det. Gå han nått til som sier det her. Tenk om du vende om. Du kan ikke komme nå. Så hender det at det har fjers kommer attor og Lukas 20 fra 16 til 20. Og tar skjei til kom attor vi frøye, sier han det. Herre, sjalt djevlaner underbrottliger fyrir okkon djøgn og navntut. Sjalt djevlaner, et eller annet her som besett folk var. Djevlaner underbrottliger fyrir okkon djøgn og navntut. Brukte Jesu navn og kommandera og andane rattost og for ut ur fatsjonen. Og det ble jo lost. Og han sier vi tøyr, jeg skåa i Satan som snarlig og fatla fra himne. At det Lucifer og Jesaja 14:12. Ikke morgenstjøtnan, Lucifer. Jesus morgenstjøtnan. Han som fettler Lucifer. Fader han ordentlig bøybel og blekka bøybelen av Shadal og Viktor og Israel. Så jeg djevet ikke mått til å trakke av høgormar og sportrekar og over ødlån måtte til valde fortjendans. Og ikke skal vi nøkron midtlån møyna tikkun. Jeg djevet ikke mått til å trakke av høgormar og sportrekar til et eller annet. Trakke dem til fød til å ha mått, ha valgt myndlag av dem. Kraft. Det du har andres kraft på ut der. Og du kjenner kraften av Jesu navnet, og så bruker du det. Det er det som Jesus giver oss. Det er Jesus sikra i Satan. Og han bor nå i oss. Og hans navn, tar kjenne hans navn, et eller annet. Og hele andre bor i oss. Og vi tåser ut det som Jesus giver oss, og det virker. Så simpelt er det. Høgormar og sportrekar, og iver ødlun måtte fudgjendans. Alt fudgjendans vald, alt vald satans. Jeg har vidt under okkon, vi driver. Og ikke skal vi nøkron midtlun møyna tikkun, ikke skal skeia okkon. Så sier han, hevast hetta. Og i hesum feknist ikkje at andaner underbrottlir i fyrtikkun, men heldur feknist at du tykker nøvn oppskriva og i himne. Han setter det høyla og i rett perspektiv. Feknist til at de frelster, at de møyner, og tykker nøvn oppskriva i himne til det evet lov. Feknist til at de større enn til at de slipper gjøre gjerninger her i gjør. Du, og til perspektivet setter atter til fram at det evangeliet og krossens år som fyrst, og tegnen jo til fylgja. Det fylgjer etter. Ja. Halleluja. Jeg har imest å si at rett. Jeg har faktisk nok som negv. Jeg vil vise at således som Jesus grødde, til å være vi at kommandera, at bjaua, at skipa tingun at henta, bæg skipa andun ut, og skipa mennesker at bliva frusk, og at skipa eller bjaua hevunum at leggja seg, og vindunum at stegga, og så vujare. Hvor gjør det Jesus til? Hvordan kunne han til? Jeg vil ta til det første vi løser. Matteus 21, 16-20. Det om at hava trygg, og ikke ivast,
og sier det. Og som langt har sagt, at det kan du ikke ta selv om. Men det måste få fra gode, og ta i hand djevet der da, så øyer du den verilige substansen som det er. Og så kan du gjøre det, annars kan du ikke gjøre det. Og det noen som gjør det, og det hender, så du, ja, det var alt som vil si. Det vi ødelen som falska. Så du, som jeg også noen har sagt, Satan legger seg opp her og hermer, og så lykkes det opp på et har. Du kunne tro til at det var det sanne, men så det ikke. Og det som det kviler også, det som du kan kanna det etter, avprøve det vi, det hva de sier om Jesus hver han Er nok det til at Jesus god kom i kjøttet, og at han kom nyer, at han var en fullt god. Øysene mener Jekka gjør, sier det til at han var bare en mæver som holdt anden kom iver. Og at han ikke god, Jesus Kristus kom i kjøttet, at han ikke god, øysene kom i kjøttet, så her var det en annan Jesus. Så det falskt. Men vi kjenner du til, og særst til å si det og bo det. Og vi kjenner du og prætikar Jesu fullgjørda versk av Golgata krosset. Og vi kjenner du og bo det og hans likamlige opprørsen. Hever du retta gledebåskapen og i likla punkten og i jomfru gittnainen at han var gitten av gode feir og i løymøren av jomfru Mario og at han fødder av jomfru og alt det her øysene. Og alle disse tingene. Og at frelsan av nøye, ikke av gjerningen, men at gjerningen en frukt og alt det her. Som i sin filmen noen, tar jeg gjørst som heter American Gospel. Det som du sier om evangeliet til pura rett, og jeg vil kjenne alt. Og det som du sier om falske prosperity-mannen som også gjør under. Det rett som du sier. Tøy verre. Men jeg fylger dem ikke langere enn det, enn å si at jeg hadde rett. Men jeg får ivrig tørre leir aldrin. Og grunden han som sitter her og sier det kun. Det tror jeg tar avnått av Guds kraft. Jeg vil ikke avnått av Guds kraft. Så sier det, ja, men Guds kraft til frelse. Ja, det til frelse, ja. Gledebåskapen Guds kraft til frelse. Men det begynnelsen. Vi så ikke andre ting her, som Jesus gir jokken. Halleluja. Og vi har alle disse tingene. Hikk. Jeg hørte jo en sanna frasøve om det var nekker tro på der. Ja, en tro på der flokker som var ferdig inn. Jeg mener det var i Sør-Amerika, lengst siden, altså, lengst siden. Først i 20. øld. Etla var det i Afrika. Men tar du være her og virke her i nøkker år, og tar du lært malet av folk til noen, og tar du prætika, og her var kommet kyrkjelig, eller en mannehøyde. Men så kom avfrier, det ble så stammekrutjer på en, og hvis mennene måtte flytja, tro på hverandre. Så tar var du vekk i en tøy, men Bibelen og alt la etter, kanskje, jeg vet ikke, vi kan huske oss til at det er tøyt og en parst av Nye Testamentet, og folk ikke hei i året her, og det er hørst, men det var bare frelst, du vet. Og jeg sier, mennene var ikke anstøpte som bør for sjukene så rett. Tog jeg på en søvne var at 2-3 år, eller stått av 2-17, så kom der etter, og her var alt brøtt. Tog jeg at dette falt ikke var for å gjøre. Hvis jeg var sjukur, så jeg kom her, så ber vi for der, og så ble det frusk. Og hva lastigant her? Vi løser det i Bibelen. Vi løser det, at det skulle legge hender av sjuk, og det skulle bare frusk. Og det er bare tro til. Jesus sier det her.
Det stender her, han sjukur, ja men, du mener at du var her stadvek, selv om tar var farner. Jeg sier stein deg og Guds kraft av noktande babsaner. Og tar var pura paff. Vel troligt. Av nokta du så tingen her, så virka det ikke ut der, du korsluttar Guds kraft. Det kunne ikke virka ut der. Du er så tingen fylgja dem som tryggva. Det stend ikke fylgja dem tryggvande, men dem som tryggva. Og det tenges du som Jesus sier, have tryggva god. Det er et særlig slag, det er mer enn det, eller det er inni og i tog å være tryggva, altså at være blind tryggvande, det er nummer 8. Som Jesus sier, feknist heldre til navner er oppskrivet i himmelen, det er det største. Du råkner i øynkvann frelstan og i heimen som en braur. Kalvinister, baptister, ditten, datten, alt. Og det er det største. Men Jesus sier, have tryggva god. Han sier ikke være tryggvante. Men have tryggva god. Og hesiteten skulle fylgja tøymen som tryggva. Og de fylgja tøymen som tryggva. Det gjør det. Hygg. Matteus 12:13. Jeg følte meg så trøtt når jeg begynte. Jeg råkner ved til for slett ikke klare det her, men da jeg begynte så kvittes de opp. Jeg måtte også be vel æren eller synder og æren. Hygg. Så snart det Jesus, hygg. Hygg. Matteus 12 fra 20. Og så i her var med som hei hånd sønna vissnaja. Og da spurte han, sier han, det lovligt å grå av sabbatsdøvnen, at han måtte akkære han. Men han sier vi tar, hvor med skal det være til kramidlun som skal hava en sei? Og om han dette inn under grøv av sabbatsdøvnen, vil han ikke legge halt av han og litt han ur? Hvor som ikke møyra ta en med metar enn en seier? Hvers vegna ta lovligt at gjøre vel av sabbatsdøvnen. Ta sier han vid mannen, strekk fram håndtøyna. Og han strekte hana fram, og hon var gjørd atur høyl, lyka som hin. Han hånd sina vissnaja, han det var deg. Og Jesus kommanderar, fast og i andan, det er så som han fær. Og det nytter ikke å gjøre det utan til sverene, eller til plåse, ta i god virkar. Jesus tar seg det. Jeg mener, det er må gjøre virkar gjerninger hans som sendte meg. Og Jesus tar seg at Guds finger virkar, det er akkurat det. Det er et genga i ferdig til at hun gjerningen. Strekk fram håndtøyna. Jeg var en for bø vi Marno Frans, de bor nere. Og de helt å møte i skolan bø, og jeg var vi her 2 dager. Og så var det folk her, og Frans prætika, og så at han var det frutt til at få forbøn. Så kom en kona fram her, jeg stod tjaltarmen her, da var det unger 3-24 år. Og her var en kona som altså, armen var lasten, fikk han ikke ut, du vet. Og ta i hon stod, så snart, og vi hei båar armar fullt utrattet her, så var andre her, til armen var lasten, han var lasten lunge. Og Marna stod framför, og hon började kommandera, kom ut! Og hon ber henne stress, du vet, bruka ta kraft som hei, og hon kommanderar, hon stod bara kommanderar, og Jesu navn, Ikke lunge, men så knappelig han, jeg hørte det. Så var armen ute. Jeg hørte bræk. Og i armen, og så var armen leiser. Fullstendig, ja. Lukka som hin, som det stender her. Hetta hender i det. Og det er pavendan som ikke satans kraft. Skamme deg ned som sier det.
Johannes 5. Til 9. Apropos at bare færre inn i et hospital og grøt, så har jeg her om Jesus sjálvan. Johannes 5, til 9. Etter dette var det en høgtid av jødenen, og Jesus var nyan til Jerusalem. Nå, det og Jerusalem vi sier marknaden en hildur, som vi kallar av en hebraisk tungo Betesta, hevande 5 sylnagenjer. Og hesum la ein mikil fjöld av ussalim falki, av blindun, haltun, visnavun, bojandi etter røringen av vattnun. Ty en angel for nyer avisa tog inn i hilen, og avregva i vattnet til en angel til dårst. Tar ikke se en angel her, men tar å vite det. Anker du se det, anker du vite det, og det stender her, så en angel for nyer her avisa tog inn i vattnet. En ande, men altså, du vet, anglar og andar fra gode. Hvor som helst, og ta fyrstur etter avregvinsjen av vatten og støy ui, var gjør høylur av hverjen som helst sjukdom i en heie. Og en avusur mevor var her, som hei en voikløyka, tror jeg til 8 år. I 38 år hei han en voikløyka. Og hvordan var han? Jo, da Jesus sa han litja, og visste at han vært nå i lenga tog i torre støvene, sier han vi han, vil du være gjørder høylur? Han ussalig meveren sværa i honom, tion, jeg har vi ongan mann, ta i vattnet vil avregva, jeg seta meg inn i hilen. Men med han kommet, styr en annar nyer undan mer. Jesus sier vi han, rys opp, tek opp sangtøyna og gakk. Så han la en sang, han kunne ikke genka. I 38 år er hans gynge. Jesus kommanderar her. Sier hva skal hente. Lykka som Marna gjør det. Og lykka som jeg òsne sjálfur har gjort. Og i stunden var meveren gjør det høylur, og tåg opp sangsyna og gekk. Og ut til samme dagen hun var sabbateren. Jesus kommanderar jeg. Han ber ikke og fæger om det er din vilje. Hvis du ikke varst om det er Guds vilje, så fær og finner det om det er Guds vilje. Lukas 6, 8-20. Lukas 6, 8-20 til å lære dere om myndeløyga. Og det er det som jeg vil tås om, det er det som Lukas som en reie traver i kjøkken, det som jeg tås om i det. Det er å være i partnerskapet vi har andan og vita, søker han først, og vita til at Gud vil bruka til. Og at i andan, som man har fullvisso, så sånn at du har søkt og beie og fasta så langt som det teker. Inntil du varst, og du først ta vi gode, nok Jack vi gode. Og det har vi også gjort, ta første apostlene, tar jeg var gynnsi vi gode. Tog jeg da gjort disse tingene. Og det er ikke tøyr, men god vi tøymon. Som Paulus sier, det er ikke men Guds nøye vi mer, har gjort alt det som hent vær. Guds nøye vi mer, til å holde andans kraft, nøye og hjelp og styrke. Lukas 6, 8-20, hør. Nå tar han enda allar sine framsagner i ahorn folksins, før han inn i Kapernaum. Og tænaren så en av sin 100 oversta. 100 oversta til det som øyder King James as centurion. Centurion til han som iver 100. 100 oversta. Som var honom kærur, var sjukur og la fri deianon. Og ta han hørte om Jesus, sendte han til hansara tar eldstu av jødnon, bønande han at han ville komme og grøtt hennar sin. Og ta etter komo til Jesu, bøna og tar han i stundene, sigande at han var verdigur fyrir hva han skulle gjøre hetta.
Ty han elskar tjauokkara, og han har byggt okkon en synagogo. Ta før Jesus vidt taimon, og ta han var nu ikkje fjerst fra husen sendte 100 oversten viner til hansara, siande vi han, Herre, gjer der ongar evnaier, til at ikkje verdigur at du skuldest komme inn under tekjumøyna. Hvers vegna oi heldur helt med verdan at komma til tøyn, men si og i øyne åre, og mun tænare skal være grøttur. Han skiler nekka her, han skiler mynduløyka. At øyne hver iver ankron og under øren. Så sier han her, til at i øyne mevor setter under herradømme, ankron var iver hånden, hevande under mer, hermenn, og jeg sier vi øyn fær, og han fer, og til en annan kom, og han kjemur, og til tænare må han gjer hetta, og han gjer det. Ta Jesus hørte hese ting, undreist han av han, og vendte seg omkring, og sier vi falske som fyllt i hånden, jeg sier til kun, jeg har ikke funnet så mykla trygg, nei, ikke i Israel. Han skiler til at Jesus som gonger her og underhenta og at det god som brukar han. Vi vet altså til at Jesus god øysene, men Jesus ikke god feir, men god feir løyte og brukte og hele anden arbeidde vi Jesus sånn at tingen i hento. Ja. Hikk. Så løsner at ja, så hadde han skilet det, og da Jesus høyre han sier det, så råkner han det som trygg. Tog at han skiler det, at han myndløyga Jesus hever, at han kan grove som åre, ja, men altså, om du sier det her, eller du kommer her og sier det, du skal bare si det, så hender det. Så han tror tog, at hvis du får Jesus å si det, at han skal bli grøtter, så blir han grøtter. Så han har forsteget til at Jesus grøtter viser noen åre. Og til frøttes Jesus iver, og han sier ikke jeg har funnet så mye trygg i Israel. Så stendte vi gjøre. Og tar som var senter, kommande atter til huset, funnet tænaren fruskan, som er iver sjukur. Så tar møta Jesus, og Jesus sier, ja, funnet han fruskan, så Jesus må ha sagt, må ha givet godt for det, at han skulle bli fruskur. Til at han ble. Halleluja. Så vi sørger til at løgndardommen, ja, likelen at være umyndeløyga, under øynene, og annars helt unga myndeløyga. Så det stender her, vi løser det i Lukas 98 og 28, han sender, han gav Tomme myndeløyga. Det vil si, han har lagt hender av det, og givet, og i andan, sagt vidt, jeg givet til henda myndeløyga. Tog høyde der han. Så Jesus sier det etter konto. Og igjen, hva har Jesus sagt vi okkon? Han sier det i Marskos 16. Hese teksten skulle fyllt av ham som tryggva. Så han har også givet okkon henda myndeløyga. Og til ikke avmarska til apostlene her. Til å til apostlene, ja. Og Paulus kallar det apostlatekjen, eller apostlatekjen, og i 17. Korinth 12. Han tåsar om, og sannelig, apostlatekjen var også virka i tikkere middelen. Og så sier seg Babsander Hikk at det var bare til apostlene. Det passar ikke. Tog at Filippus var en løygmæver, ikke apostel. Og Stefanus var en løygmæver, ikke apostel. Og Torgjørto under tekjen. Ansamadler, utan av apostlene vi. Man skal teka det bokstavlige som Jesus sier. Hese tekjen skulle fylja taimon som tryggva. Det året kommer ned til okkon, nu at han har 2000 år, vi skulle fære ut om atlan haum og prætika gledebåskapen. Det hvor det kommer til okkon, til Jesus sier det. Hver sier han det? Av olivenfjallen. Men så choppar man hektene av
Det är onkel new age och falskt och ett landa gång för sig som så allt falskt. Det är inte falskt. Jo, det falskt är falskt. Sjå vad det är det här. Här är det falskt, här är det falskt. Men statt du av Guds ord, statt du under Jesus, du som äger han, bytelansare, och tar du så fast från honom, så fast du under honom, in till ankran, og spørs om du kan be for de sjuke her, legger hender av det her, salva deg i ditten datten, så blir det frisk. Det har vi oppleva mange ganger. Men så som anden løyer, og som vi sier her, tar Jesus vakti opp Lazarus, har feir i tasta for tur horsme. Han er langt å bygge, og feir øyer Lazarus at hvordan er planen, hvordan er timingen? Er dette også ting som jeg øyer gjør? Ja, i morgen klokken 3, det er her. Og så, ok, nå kommer vi her, nå er vi her. Ja, nå er det hentet, jeg vet det, Gud sier det vi med Gjørskvald eller natt, og Gud feir sier det vi med. Og så, jeg vet det. Hatt har vi opplevd. Jeg har sagt Gud, tver nætter, for anker spørs, vil du komme og be forresten her? Og så har vi sagt, og så har vi, mener jeg, be inne i myskri av knæ framfor sånne, så har vi sett okkur fyrir meg. Anna sjøvn, anna gongt, og her inn handaveien, og så kommer vi her dagen etter, inn her, og så omgang vi her i løyvnån, så er det inn akkurat her, og inn til høyre her, og ta lykkes hånden her, og høtte, alt passer, alt som vi sa. Og ta vøyde. Du bast, du spurte god, og her han vurs der til at du er kommet her, at du ble begyn, og spurte om du kunne komme og be for sin sjuke her, at du ganger i ferdig til at den gjerningen, og tar i knappelig av fotler i trygg, og ta kommanderer i sjuken jeg vøytja. Jeg kommanderer i sjuken jeg vøytja, og Jesu navn, hun skal ut, og vi kommer til skal bli friskor. Jeg sier det, jeg bier det ikke, jeg sier det. Du er trygg ut i hjertan, god du givet i hjertan, og så sier jeg det, og jeg visst ikke, og det blir vår. Og han som er her også om til at mennesker som er fullstendig lamma, og det blir frukst. Tror jeg man har sagt noe til jekta. Halleluja. Så er det her, for blir som er frusk beinavinn, som er det en prosess. Jeg vet ikke. Men det her, jeg vet det lykkevel. Vi tar det her. Hikk. Ja. Det er bemyndeløyga. Det er at være i partnerskapet. Det er ur kyrkene, det er for høyter. Øsne her ikke at takka avgjerer Guds vegna i kjøten. Her og gjerningen av apostlarna 15, tar skulle avgjera en søk om høytninga frelst, om det skulle, hva det skulle gjøre, om det skulle omkjøres og alt det her. Så skriver det brev, vid og hele anden har samtykt. Vid og hele anden er kommet asamt om at såløs. Du skulle bare halda deg fra blaue, og fra hårdamme, og fra kvaldon, og tvorst. Det var simpelthen så einfalt. Halda deg fra hårdamme, det er en alvorlig synd. Men vi trykker at vi skulle være frelst, vi alt skulle være frelst, bare av Herren sier så nøye. Av nøye. Åttan halda mauselau. Men det som vi nevner nå til her, vid og hele anden av samtykt, tar det var fasta og søkt og hørst og vita, ikke i mannavusdømme, men til å ta finget fra gode. Vid og hele anden av samtykt. Halleluja. Hvordan virker så apostlaner? Vi så ikke hvordan Jesus virker, ja? Hvordan virker av apostlaner? Gjerninger apostlana 3, 6. Om lamna mann vi fagra postre.
Hva hender her? Ta sier Peter, silver og gull har vi ikke, men slukt som have, gjev vi et her, og i navnet Jesu Kristus av Nazaret, rus opp og gakk. Og han tog i høyre hånden av honom, og lytte han opp, og i stundene mottog hans føtter og økla bøyn styrke. Det var en maver som hei lie her og negv år. Øysni og i 38 år, det kan det være. Ja, og omkant det ikke. Og Peter byr ikke. Han har vita her. Han har felt det og vita det. Og så sier det aller fleste, og babsene sier at ja, men hatt det var apostlene. Apostlene, ja. Men du måst teka det fra Jesu munne, i Markus 16. Hese tekjen skulle fylja dem som trykva. Hvor fyllte det apostelen ganske særlig nek? Hvor kunne man råkna vitt til at det fyllte apostelen? Du tar det fyllt ved Jesus. Opplærte av honom, og du ser alt og alt her. Se han ferd til himmels, og se han vakt opp deg og alt. Tar høtt og kanskje særlig plass, opplærte av honom. Men her sier du, jeg tar virka på samme måte som Jesus. Men hikk, i kapittel 9 og 34, skulle vi også lese 8. Kapittel 9 og 34. Fra 32. Og det bare som Peter fører ut i jøkken ødel heras hatten, kom han om han øysten til teg heilav som bo i Lutto. Og her fann han en avisen mann, nevnt han Eneas, som hei passa sangsøyna 8 år, og var sjukur av lamningen av lammaur. Og Peter sier vi han, Eneas, Jesus Kristus gjer til fruskan. Røyste, og røy opp sangtøyna. Han gjør noe på. Og han røystest alt fri 8. Kvært, han skint i 8 år. Løys håndjen liksom i 8 år, han vil halv råten, pura vøyker og alt, og han røys opp på Jack. Sars du tar virka som Jesus. Kvoi? Du Jesus har sagt, hei Larstar, hvordan skulle virka i tingene her? Sars du, til vit som virka deg, men under gode. Til under myndløyga, og vitande til at vi hava myndløyga i kvarjon, høggarmon og drekon, ytlun andon og sjukdomon, han gav til mått, et kaste ut ytlar andar, og grøva. Og hese det som skulle fylse dem som tryggva, de skulle ikke hendra sjuk, og de skulle være frusk. De skulle kaste ut ytlar andar i munnen navnet. Vi tar finnes akkurat det samme. Det samme som han gav dem 12, dem nå fjers, oppi oljefjallen. Hei han sagt tikkum, når han sier dem som tryggva. Hei han sagt tikkum som tryggva, så hei tro tikkum, babson, at det var dem som så han her, og så arbeidde ut. Og så var han ikke etter. Ok, så slår jeg dere til hals. Jeg slår meg ikke til hals. Det er dere vi til å forstå i trontene. Det skal du forstande. Halleluja. Og så, i vers 4 til Øysene. Halleluja. Ja, ikke? Ja, det fra vers 60, det var i Joppi en avis læresvanka nevnt Tabita, som vi tøying kallat Dorcas. Henda kvinna var fulla gavum verskun og almusugjerun som hun gjørte. Så det at hun døyr og alt det her. Hun døyde Tabita. Og det høyre så Paulus, Peter her, det gjeva bo om at han skal komme om han til deg. Og så fyrir Peter opp her som hun ligger om akkurat deg. Låt oss läsa det. Och det bara i tøymon døven at hon var sjuk, var vi ett till sig blå sjuk och døye.
Kvarja tar det høyde tvåa, til lødde henne i et overe kammer. Det vaska henne, så hun var vel vilja deg. Vaska henne. Lødde henne her, hun lå her. Og vi til at Lutta var nær ved Joppe, og lærersvannen hadde hørt at Peter var her, sendte tårt for menn til hansara, troende han at han ville ikke drale at komme til døra. Ta røstes Peter og før vi tøymon. Da han var kommet, førte teg han inn i hitt overe kammeret, og allar antjunar stod tja honom gråtande, og synande honom kyrklanar og klein som Dorskas gjørte, medan hon var tja tøymon. Men Peter kordet teg alt fram, kordet teg alt ut fram, langt fram stående, og knela i nyer, og be. Sars du? Han knela i nyer og be. Arne han gjørte nekka. Hva det for nekka? Det det samme som Jesus sier gjørst. Arne røsti opp Lazarus. Det det samme som Paulus gjørte ute av Malta. Publius, han grøtte, han ber for Publius, han ble frisk, og så kom ånder her. Det stender Paulus for inn til hans her, og be, og leie hender av han. Han ber først. Så du legger ikke hender av folk, og be god, gode god. Det nytter han ikke. Det er ikke rett. Det er bøybelst. Du ber først, og så skal du vite hva god atler, om man atler nekket ikke. Atler han ikke, så først ut. Atler god nekka, så atler han nekka vidt her, så bruker han til det, så tog han seg ampo, så skal du tåsa Guds vegna, som om Jesus var her. Så han har givet her sin anda, han har givet her sitt navn, og han har givet her lyfti om at det som skulle fylse dem som tryggva, og så gjør du det, så trus du tog, og så gjør du det, og så hender det. Det hender. Snærande, knela i nyer og be, og snærande ser til Lutje, sier. Nå sier han. Hørte du det som les først? Den som tror og sier, og ikke ivast. Han skal få det. Her byr han først, og så snærer han seg til Lutje, og så sier han. Han byr ikke. Han sier, Tabita, røyste! Og han lette opp eiesøyne. Og da han sa Peter, settes hun opp. Ja, men han var deg. Ja, Peter røste han opp. Ikke Peter. Peter gjør det ikke. God gjør det. Peter har ikke makt til. Det er ikke det Peter var en apostel. Nei. Øyneste grunnen til at vi kunne si at apostlene åtte kunne gjøre det her, det var til at var så nær ved kjeltene, at de hadde se og oppleve. Han er givet jeg kunne dår! Vi har alt som tar det da. Tøy er god, giv vi okkur bøyblene. Trygg bøyblene. Så er det løygmenn, som ikke er apostler. Hikk, at det er vi at apostlatesen, lett å lese det, så har vi lyst det. 17 Korint 12. Søgna Korint 12. Her sier Paulus, sannelig at tegnene av en apostle var virka i tikkara mittlun. Og i öllum talmøy, og i tegnun, og undrun, og mektigun gjerningun. Tegnene av en apostle, det vil si apostler, det er tekjen som fyllt av apostelen. Det er ikke tog at det er en annen tog her. Hatt det pjatt. Jeg vet ikke at det er blenkt. Jeg vet ikke at det er helt og totalt at det er vi dispensasjonstvattelen til Babsenen. Det gamle testamentet og Nødja testamentet. Skillnaden hendte av krossen. Og til at du sørst til at den av krossen at det er så skiftig her, det tror jeg at det er ikke forsteg det enn. Det er bare tog. Det er bare tog, det er ikke seta og forsteg enn akkurat kvært hent, men det som er hent, det er hent. Jesus bærer sitt blå inn ut det aller høyligste opp i himmelen og helte det ut av nøye stålen i himmelen, ta hver gamle testamentet ut, Nødja testamentet komme. Det er det øyneste skiljelinjene jeg gav her ikke, og råkne som nekka som helst.
Tog skuldar boje etter krafthøyleg andans, tog jeg Jesu blauar offra, så var tørra sindsøvna, og de troa han, boja etter honom, og troa hans deia fyrir seg, og hans blau, og tog kom høyleg anden i teg. Og det at jeg ikke forstod alt det at du sørst i Gjerningan Apostlene 2, og så ånder, du sørst liksom, ja, som babsanen tåsa. Og så kapittel 9, og så sier jeg der, hatt en dispensasjon, vekk vi høyla skram til noen. Det var tog jeg tør kjøtt forstå i den, til øyneste grunden. Og det er akkurat lukket til forstand av åndsje, det tør ikke forstå i den. Og grunden til at det åndsje opplever, eller nekka du kunne oppleve nekka, det er bare at det tør ikke forstå i den, åndsje anna. Løgmenn. Her har vi 2 dømer til Filippus og Stefanus. Legg mest til Gjerningar Apostlene 6:8 og 8:6. 6:8 og 8:6. Og om til at Jesus sendte ut tar 12 og tar 70 til Lukas 28:12, Lukas 11:8 tar 70. Så er det hvordan nevnt god du gjørst du som Norge. Og teker du Matteus og Lukas, så er det Matteus 28 tar 12, og Lukas 28 tar 70. Så er det nevnt. Og så missionsbøyene Matteus 28, siste kapittel Matteus, og siste kapittel Markus 16, 16-18. Her sier du det som Jesus sier Arne for til himmels. Og det er det samme! Prætike og grøye. Prætike og grøye. Prætike og grøye. Hverje? Det er som tryggva. Det fyllt ikke dem som tryggva. Ja, apostlatekken, det er ikke det at det var bare givet til apostlen. Det har vi hørt babsars lærere. Jeg heter det her. Jeg har aldri givet meg under det her. At det er satans liggen. Og til at vi har 2 og Gjerningen Apostlene som ikke er apostler, og som gjør det samme, og ikke apostler er vitt om noen gang, til er mer nok. Ja, men til er mer nok til å stedfeste at det er så, men til at Jesus sier, ta meg som tryggva, til er til mun. Annars kunne de sagt, hva skal jeg ikke kattla til å prætika? Det var bare til apostlene. Jeg pyrsler ikke for å fortelle noen om evangeliet. Sørst du? Så bytter det her. Gjerningar Apostlene 6:8. Oi. Jo, 6:8. Stefan. Og Stefan, fotler av trygg og kraft, gjør det mykjel under og kraftarversk mellom falksins. Hvor er det Stefan? Det er en degnur som apostlene innsetta. Bare ein ur lærer som han har håpen om. Til byrja kapitlen vi, at tar at nekva gjer det her, og tar vil ikke tjena antionen vi mæti og sånt, apostlene, så setter der der i tog. Og så her stendet det om den her Stefanus, han bare løg med vår, gjør det mykjel under og kraftarversk. Kunne han til, han var det ikke bare apostlatekjen? Nei, ta var det ikke. Han som sier det er en satans falslærere. Det kunne ikke noppen etter eier til babsar som sier det er. Og til at det finnes falskjer, det vita vid. Det finnes falskjer ta. Det finnes falskjer ta Jesus ikke gjør. Er det Markus 12 det stendur? At da sier vi Jesus, herre, vi så øyn som kastet ut til andre til navnet, han fylste ikke vi akkom, og vi trøyte honom. Ja, ikke søyta, ikke søyta. Skulle ikke søyta honom. Det er ånden som kan gjøre et kraftaverk om navnet, som beina av en 18 av for å tale ilt om det. Markus 9.
38. Nær nok. 3 vers vi så inn av. Og Johannes sværa i honom sigande, Mostar vi så øyn, kastande ut djevlar i navnetøynen, og han fylgjer ikke okkon. Og vi sutte honom av til at han fylgjer ikke okkon, så han ikke vere øyn hans lærersvån, han ikke vere en Jesu lærersvån, tar kjent han slett ikke. Men han bare funnet det at dette virkar. Det vil si at det vil være en falskur. Men Jesus nokta det ikke, allikevel. Jesus sier, søyt i honom ikke, til det andre med som skal gjøre kraftaverk i navnemunnen, som kan lattelig tale ilt om meg, men ta gjøre det, altså ikke tale ilt om, men vidløya. Og så vi vet at her fra Matteus 6, eller 23, at det skulle menn komme fram for Jesus, og døma det og sier, Herre, Herre, jeg vet ikke ditt og datten, gjørs kraftaverk til navn, han skal si, for jeg bort fra mer til. Matteus 6:21. Ikke kvart han og sier vi med, Herre, Herre, skal genge inn i kongadømme Guds, kongadømme himmelen som skylda, men han og gjer vilja færsmån som i himmelen, til å si, en som en sander gjerar i årsins, en sander etterfylgjare av Jesus. En lærersvøyner en som lærer, og teker vi lærer, og for at gjøre det som hans møster sier. Så sier han, mennesker vil jeg si av meg, og hinnom deg, Herre, Herre, her har vi ikke profeterer i navnet tøynen, og uten navnet har vi kastet ut djevlar, og uten navnet gjort mange underfullt verk. Og ta skal det votta tøymon, jeg kjente tikkun aldri, til å si at omgå det vil frelster en gang. Færre borste fra mer, tid til virka misgjer, og her sier seg babsaner hikk, at det alt det her gjør, at i behøver gjøre under det misgjer. Jeg vet ikke om det sier det, men det transmakkeren du sitter etter vi i munnen, at den tar av å tåse. Det ikke synd at gjøre krafter gjøre under Jesu navnet. Det som synd, det å gjøre det, eller det som, du vet, det som synden, det som forkjærsta, det å gjøre det, men omgang vil være blitt frelstur. Men som frelstur, så skal du også ha det i rett noen balansa, til å si at du vet at det største at navnen som folk ikke vil oppskrive i himmelen, og tøynast til hjelpen at jeg kunne få et lika med. Men det har Jesus givet okkon, øysen i okkon, takk og lov. Vi får alltid til gjerninger av apostlene. Vi løser 8-6, nei 6-8 av Lysia. 6-8 og nå 8-6. Nå er det Filippus, hitt var Stefanus. Og følge vi øynene samlige gav gater etter de tingene som Filippus taler, høyrande og suttjande kraftarverkene som han gjørte. Han gjørte kraftarverk. Filippus, en læresvøyner, gjørte kraftarverk. Og i Samario, og alle bøyren her tok mot trunne, og ta for apostlene om han, og la det hendre av det til måtte få alle andan øsne, og så videre. Og det var døpt, begge menn og kvinner, stender vers 12. Stender ikke om det bøttene ble døpt. Hadde det, like menn, gjerninger apostlene 6-8, Stefanus, 8-6, Filippus, Markus 16-16, ta ham som tryggva. Jeg tryggve, jeg kan, trygg du kanst, men gjør det rett. Gjør det rett. Nå skulle de lese, og jeg åpner jeg bare, Jakob 4, og jeg åpner bare, bup, og så er det her. Jakob 4 fra 8. Kveane fra koma krutju bardær tegra mittlun, koma til ikkje heane, enn ta fra tegra gyrndun som krutjast og limet tegra, til gyrnast og heva ikkje, til drepa og tro at heva og kunne ikkje lotast, til berjast og krutjast, til å heva tid ikkje, av tog at tid ombya ikkje. Til bi ikkje tid ombya og få ikkje, av tog at tid ombya euratt. Det bør ikke vi rett en hjertet leie. Tid med å opptæra til og på gyrnder tykker, det bør kjøtlige,
bara fyrir hava det tøymeliga gott, tei sjálve. Det ikke rett, og tøy fingur det ikke. Så det et annet ord som tenker i 1. Johannes 5. 1. Johannes 5, 14 og 15, høyr. Og hette til treste som vi heva av han, at vi ombya nekka ting, men legg merke til her, samsværande vi vilja hansara, han høyrer okkon. Og vi vita at han høyrer okkon, hvert som helst og vi ombya, så vita vi at vi heva til ombøner, som vi tror av honom. Så vita vi at vi heva. Trygg vi at det heva finnje, så skulle det få, sier Jesus. Men det samsværande vi Guds vilja. Det søkja Guds vilja. Vita hva Gud vil og hva honom hevar. Og det ikke til at jeg skal da ryker og flotta meg opp og alt det her. Men det her vi at det finnes kanskje tjenester som blivna så mye større og internasjonaler, og kanskje det blivit så altså i Amerika og øren land, vi så lite her. Men rørsler kunne bliva flere 1000 folk, og så spytta det seg alle som tror nokka pengen, så bytja det en større bygning her, og så vekser det var så nekva gjerra, og vi skulle flikvare sånn nekk, når vi heldig kjeipa kunne flikvare. Og så kjeipa det, så det her, vil nekka djeva, vi har bruk for en flikvare. Så sagt, det kan være ærligt. Det kan være ærligt. Og så har vi en flikvare her, tror jeg det skulle flikvare kanskje 2 fra vikene, og kanskje 20 folk, færa hver for til færa. Og til en liten jetflikvare. Hva så? Det har vi omgående sett noe gale vi, men det til at det blir en større tjeneste, og en større omsidning her, større skrivstova og møtesaler og sånt, og så her at sett, så bor det medveren og en mektigere villa, og han har 5 sommarhus, og han har ikke bare en flikkvare, men 20, og så har han bilar og Jaguarar og Rolls Royce, og tar han og heldur møter, så bor han av flottast hotellen. Ta det færre, fullstendig bort vi. Men jeg vet at det finnes større tjenester, og større, pratikumenn som han brukter, og her tingene innenfor rymelighetsmarsk. Rymelighetsmarsk. Så du, det ikke endelig betre og mer gode terskelig at de færre 20 folk endelig vi en kommersiell flikkvare, og det så tropult. Tropult. Og særlig hvis du skal flikkva hver vik og flikkva alle mulige steder, og så må det bøye her og ivnatta, og alt blir så tropult. I stedet for du kan bare flikkva inn i hjertflikkva bare bøynt over her til. Nå er så ferdig her til, og så her til. Jeg så ikke gale vi tog. Særst du, det men du må søtja og skilja fra. Og søtja rett. Her var vi til bottlanen. Til dømes en maver i Norra når han deier, men han Arild Edvardsen. Han bygde Saronsdal og til vaks, og neppe føringar fann det iver her i Fjersun og Forsun, og det var vi nøygaven og så, men han fører til arabiske heimen, han fører inn i Russland, Kaukasus og arabisk land, Afrika og ferreist, og så hadde sommarstevnu hvert år i Saronsdal, det alltid det var enn. Og en veldig bygning her, og størst økje, og du vet, hva koster det her? Jeg vet ikke, kanskje millioner av Iva. Hva så? Det alt betalt. Og det ikke løytsindra falsk, men hvis de som betaler så mye negg at det bare 1000 kroner, nekker 1000 kroner selv parst, iver en lenga tog til å bygge her. Ja, men vi tar bruk for det, hvis vi tar bruk for det, ja, men så gjør jeg det bare. Sjølvande. Men heimeren tåler ikke at her. Og så du, men vi som i ordan,
Vi som kristen og i ordan. Det vi altså som som og det alt jeg må være. Vi då et grøyne i middelen, sier hatter i ordan, hatter ikke i ordan. Ulf Ekman svarer ikke ordan. Han bor i en allmektigere villa, og nu han så fattelig nøysene. Kenneth Hope Copeland, ikke ordan. Benny Hinn, ikke ordan. Men Reinar Bonke, og i ordan. Klart du, tog at han prætikar evangeliet rundt og rett, og underhenta, og som man fylgje. Men så det til at negdjeva og at her, men det til disse veldige møtene. Og hvordan lever han? Og hvordan han sier, hvordan tåser han til høyre han til? Ikke gjev $1,000 og god vil verja det, grøa det og signa det. Så han falsk, fullstendig henne vekk til lyfter. I røver ikke. Jeg har omgående hørt han sagt det. Så hatt det hver stande, og det skammes de ikke vi. Jeg stande av Guds åre, og jeg flyter meg ikke fra tog. Jeg stande vi til som Jesus lærte sine lærersvønner. Og jeg vet hvordan disse tingene rett virker, og hvordan de rett og til at akkurat i New Age som løytest, og at akkurat kristne balkar til å snakke om at det Bethel i Redding, California, at det pura falskt. En pastor her som mennesker han øyter, og det gjør her grave soaking, og det har en annen falsk enn Jesus. Øyner ut høy? Øyner ut høy at det er falskt? Sagt det, og i sørste tøy skulle vittløgningen være øyelig, og han øyelig. Men selv om vittløgningen øyelig, og selv om det nekve svikaprofeter, det sier Jesus i sørste tøy skulle hente. Og Jesus her, og andar, og vittløgningen, og hun tenker dikas i det. Så ber det til at vite hva vi øya fra Jesus i sjálvun, hva vi øya i andanon, og hva vi bygger oss som det viktigaste, og standa vi her, så vi fast enkreie i krossens evangelie, og nøyene, og Jesu blaue, da fullgjør det verset. Jesu krossardeia, gjerlegging, og oppadur, og opprøysen av 3 deg, som vi sutja i 4.15, 8-4. Men, så at 3 som nekka som tillegg, så øya vi hine tingene øysene, og vi øya det akkurat så som Jesus sier, hverst møyr eller minne. Vi øya det enn. Det ikke blir borstur. Og nå må jeg fære til 4.13. Fyra grunn 12 om nøygavnar, så kommer kapittel 13, han om kærløygan, og så kommer kapittel 14 til om rett bruk av nøygavnen og i møgnhøydshøpe. Og i møgnhøydene, sagt du. Men fyra grunn 13 her sier han til at disse tingene skulle øynde, tagna og stegga og alt det der. Til fra til dømes, vi leser fra vers 8, 4.13.8. Velvild sviker aldri, men først har vært seg profetier, de skulle svika. Først har vært tungur, de skulle halte opp het. Først har vært seg kunnløyge, han skal kvarva bort. Til vi skina i pørston, og vi profetera i pørston. Men ta i det som fullkomme, komme, ta skal det som i pørston være tidsi av. Ta i var baden, tala jeg som baden, skilt jeg som baden, hugsa jeg som baden. Men ta i gjørdes mevor, leie jeg av banslige luter. Til nu sutja vi det gjøk nok lær. Det glær Guds år.
Det sier Jakobsbrev i 8, at det er som en spegel, et glas. Det er noe som du spekler der og i meg, som du øyne sagt i jøgnen. Det er alt de antlige tingene i Bibelen. Det er nå synes jeg vidt, og jøgnen og glær skumligane. Men han tåser om nu og ta, men anlit til anlits. Nu kjenner jeg parstvis, men skal jeg kjenne enn som øysene kjentur. Han skal kjenne så vel som han sjálvur kjentur, så vel som Gud kjenner han til alt til fullnar, så vel skal han kjenne tan det som han tåsar om. Og så sier jeg så babsaner her, at det han tåsar om her, at det er alt Bibelen kom sammen, Arjen til så finner du bare bare en kapittel her, og et brev her, du har skilt ikke alt, nå tar alt kom sammen, nå skiljer vi alt i Guds ordre, og nå skulle det ha doktorer som har gitt 20 år, lart, og høyre tøyr, fytle okker høyt, vi kunnløyga, og vi vita alt, og pinsaner og karismatikerne vita ikke. Jeg vet akkurat hvordan det er. Og det var så dundrand for kjærst, og i ætlen som du sier, ætlen som vi vidtjande, det er starblinter. Det han tåsar om her, og i 4:13, fra vers 8 og til 13, til det han skal røyse opp og søtja Jesus anlitt til anlitt, og søtja anlitt til anlitt, kjenna til fullnar, kjenna alt, det er i sånn opprørsna likame. Det Ta skal han søtja anlitt til anlitt, og nå kjenner jeg parstvis, men ta skal jeg kjenne enda som øysen sjálfur kjentur, til fullnar. Det hender ikke før du har opprisen heima til Jesus, og i opprørsene likame, da har du et forstand, og et sinne, og et minne, og skil, som av en hagres leie. Da du i en opprørsene likame, som lykjes Jesus her. Du ikke ta goddommeligere til helst nå, det er omgang til, men Jesus er goddommeligere, men du har opprisen og en opprørsene likame, som evigt, som hever dård, som skoiner og sånne ikke. Som 4:15 tar seg om opprørsene likame. Så må jeg lese i 1. Johannes brev. 3:2. Hatt elskar, og nå vi syner Guds, og det byrstes ikke enn hva vi skulle være vi bløyva. Vi syner Guds nå, vi bøtt Guds, men vi ikke hva vi skulle bløyva. Han tar seg om tandegen her framme. Men vi vet at han skal byrstas, han skal komme, og vi skulle være rykt opp og bli ombrøtt, som 4:15-22 sier, vi skulle være ombrøtter. Utklæst, og deilig og alt det. Han skal byrstas, skulle vi være hånd og lujtjer, det er det som sier til kun. Hånd og lujtjast. Vi skulle få et himmelslikam. Han tar seg om det jæreske likamene, og det himmelske likamene. Du såar til jæreska likam, du hestar at likam som ryser opp til et himmelslikam. Skulle vi være hun lujtjer, tog at vi skulle suttja han som han suttja, sagt suttja, anlitt til anlitts. Hva løser vi til? Nå suttja vi tjøkna glær skumligane. Vi suttja om disse tingene Guds ord tåsar om, vi grunta, vi suttja sin møyr, og så halda vi hadde rett i oss her, og vi måtte rett av lysen på at det tok feil, så vi suttja skumligan, vi halda, jeg suttja ikke ordentlig, vi hitja til skumligt, det skumligt, det sagt jo ikke alt, men så kommer møyre ljus, men ta vi suttja anlitt til anlitt, så skal vi skilja alt. Så hette ta i Paulus kom til himmels. Ta stegga tungur, ta stegga profetier, ta stegga grøying, ta stegga nøygavnar. Ikke fyrir ta. Her stand jeg, og jeg har rett. Og de kunne lusta, og de kunne fylja whatever. Alle tykker av babsalærere, mer da man der vel, jeg lusti ofte. Jeg lusti nesten, faktisk nek mer etter babsalæreren enn øren, men ta der kom, ta skiljesjert ingeniør. Og jeg har skilt deg, jeg har etet deg, jeg øyer deg fra bøyplene. Tog øyer deg. Og tog jeg ikke til å vika. Det vøyd, jeg ser. Anden nu lærst meg, anden nu vust meg. Og jeg ser det i verste.
Jeg har sett at det virkar. Atter og atter og atter og atter og atter. Amen. Jesus signe til. Amen.